Hallo Luken, hjelp velkommen til en ny sommervlogg. På denne kanalen? Jeg på Hadeland Glassverk. Ja, igjen. Jeg har vært her hvert år. Men i år så skal jeg faktisk titte på Leonardo da Vinci utstilling. 500 Years of Genius. Det over 500 år siden han har skapt de utrolige mesterverkene. Også oppfinnelser. Så jeg veldig spent på... Hele utstillingen over i tre etasjer her. Så ja, jeg veldig spent på hva det skal vise frem egentlig. Men jeg kjenner jo Leonardo da Vinci. Det er et spill, nemlig Assassin's Creed 2. Han er med i spillet altså. Han er med i spillet altså. Alright, vi får se hva som er der inne da. Nå det faktisk... Her det... Oi! Her det mye rart her. Det noen oppfinnelsen til Da Vinci. Ja, sant hit. Yes. Thank you.
stridsvognen. En slags meievogn eller noe. Ja, det en stridsvogn. Tidlig design. En slags dampkanon. Her har vi et bilde av Mona Lisa. Skitsebok, kanskje? Ja. Det sykker, da. Selvgående bil. Verdens første bil var alle oppfylt for 500 år siden. Yes, der da. En avstandsmåler. Det du ser der er en bil. Selvgående bil. Det står der. Dette er bil? Ja. Dette er en bil. Det en slags vannsky her nå. Flåttøyene skulle gå på vannet. Det er vannsky. Det en slags vannsky man kan gå på vannet med. Det visste ikke at han laget dykkeutstyr oppe dette. Også pusteutstyr. Ja, jeg synes at Leonardo da Vinci-utstillingen er helt fantastisk. Blant annet så viser han noen oppfinnelser som jeg ikke visste fra før. Han blant annet fant ham, ja, alle vet ikke hva han fant opp, ja, denne viftet. Spiralviden da, viften da. Det er en slags helikopp som er oppgivelsen på helikopter. Og så sitsvogna. Og så har jeg sagt, så er hakt over. Og så skal vi vise at han har også oppfunnet bilen. Og dykkeutstyr. Herregud. Altså, jeg må ha mye skryt av Leonardo da Vinci. Er jo, han er en geni. I sin beste. Det er jo helt fantastisk. Uansett, så hvis det er noen av dere som ikke har planlet noen Norgesferie enda, kom ned til Hallen og Glassverk, og så ta en titt på Leonardo da Vinci-utstillingen. Han er en geni, en av verdens mer kjente geni, gjennom hele verdenshistorien. Så kom ned til Hallen og Glassverk, og ta en titt selv. Da avslutter jeg denne bloggen her for i dag. Jeg driver og titter på inni glasset der da.
Tusen takk for at du så på denne sommerbloggen. Trykk en like på videoen, og så bare abonnere hvis du ny, og så snakkes vi til en ny video snart. Vi ses!